Statsråden blir stående på mistanke. Den kan bekreftes, president. Samarbeidsregjeringen som Høyre var en del av hadde en svært positiv politikk overfor byene, og lanserte blant annet en belønningsordning som belønnet byer med gode ideer og tiltak for å få folk til å ta mer buss og trikk. Venstre, KrF og Høyre ville også ha denne ordningen videreført i klimaforliket i forhandlingene med regjeringen. Nå opplever vi at denne målrettede ordningen regjeringen faktisk i ferd med å gjøre om til en straffeordning for de byer som ikke iverksetter regjeringens enøyde måte å tolke klimaforliket. La meg sitere fra klimaforliket, hvor det står: byområder som ønsker å utprøve veiprising, differensierte bompengesatser eller andre trafikkregulerende tiltak skal prioriteres. Og det en lokal beslutning hvilke tiltak som skal iverksettes. Så opplever vi altså at Oslo med 80% kollektivandel i rushtrafikken avspises med 20 millioner kroner. Bergen, som har altså tatt et kjempeløft og investert i bybane og vil videreføre den, ikke skal prioriteres. Men i Trondheim, der de rødgrønne styrer, har de presentert en plan som altså ikke har gitt noen resultater enda, men de prioriteres. Og dette til tross for at Oslo har 26 kroner i bompenger, Bergen har 15, og i Trondheim har de mellom 10 og 20. Likevel presses altså lokale myndigheter til å pålegges denne politikken. Dette ikke objektive kriterier, men politikk. Så spørsmålet til statsråden blir: hvilke andre likestilte tiltak som klimaforliket jo refererer til, det statsråden ser for seg at kan gis støtte? Statsråd Meltveit Kleppa. Jeg kjenner meg overhodet ikke igjen i den beskrivelsen som Halleraker her gir av belønningsordningen. Det på ingen måte en straffeordning. Det tvert imot slik at den har belønnet både 3 byområder som har innført denne kombinasjonen av styrket kollektivtilbud og restriktive tiltak, og den har belønnet andre områder år for år etter søknad. Det slik at regjeringen har lovt 642, eller i alle fall 640 millioner kroner i løpet av perioden. Det skjedde en dobling av beløpet i 2009. Det ytterligere tilført 100 nye millioner i budsjettet for 2011. Det betyr at vi har 431 millioner kroner til disposisjon. Så siterer Halleraker fra klimaforliket. Han var selv med, med all respekt for Halleraker. Han var i Stortinget når forliket ble inngått. Han har vært med i mange debatter etterpå, som også indikerer at selve kriteriene for å få 4-årig avtale har blitt skjerpet inn. Det betyr at lokalt så gjør en da sine valg. Vil en både styrke kollektivtilbudet og stramme inn overfor bilbruk, køprising, tidsdifferensierte bompengesatser, parkeringspolitikken, kollektivfelt. Altså det kan være ulike måter å gjøre det på. Eller vil en fortsette med bare på den ene siden å styrke kollektivtilbudet, for da vet en i det siste tilfellet, en får ikke 4-årig avtale. Halleraker til oppfølging. Ja takk, president. Jeg registrerer jo da at statsråden ikke svarer på mitt spørsmål. La meg da stille et annet spørsmål på bakgrunn av et stort oppslag i Bergens Tidende. De anskueliggjør hva en slik køprisordning vil koste bergenserne. 9.000 kroner netto i året estimatet. Men dette nok for lite. Forskere sier at det må tas betaling begge veier i rushtrafikken for å få en ønskelig effekt. Så dette betyr at vi snakker faktisk om en hel netto månedslønn for en vanlig lønnsmottaker for at regjeringen skal få viljen sin, og folk som har dårlig råd
presses av veien. Folk som må kjøre, betaler dyrt. Og paradoksalt nok, de som har god råd, de får bedre plass på veien. Snakk om fordelingspolitikk i trafikken, Hvor går egentlig da den økonomiske grensen for denne regjeringen i forhold til hvor mye de er villige til å belaste trafikantene på veien? Statsråd Meltveit Kleppa. La meg begynne i en ende der jeg tror Halleraker og meg er enige. Det er at utslippene i transportsektoren må ned. For å få det til, det er nemlig også en viktig del av klimaforliket, for å få det til, så må det innføres ulike tiltak, og også restriktive tiltak der det er flest biler på veiene. Så er det mange misforståelser knyttet til uttrykket køprising. Det har nå nylig vært et utkast til forskrift på høring som vi gjennomgår. Det betyr at Stortinget senere får seg forelagt eller blir iverksett en forskrift på et senere tidspunkt. Der sier forskere f.eks. at køprising ikke har en usosial profil. Der blir det hevdet at fra London og Stockholm så har de veldig gode erfaringer med køprising. Fra regjeringens side så legger vi valgfrihet lokalt til grunn.